aldri, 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 aldri slutt å gjøre dua. Allah subhanahu wa ta'ala elsker at du gjør dua til han subhanahu wa ta'ala. Og Abu Huraira berettet at profeten sallallahu alaihi wasallam sa: tjenerens bønn slutter ikke å bli oppfylt med mindre han ber om synd eller å kutte blodsbånd, så fremt han ikke blir utålmodig. Så ble det sagt av de som hørte på: hva vil det si at han blir utålmodig? Og han sallallahu alaihi wasallam sa at han sier: jeg gjorde dua, og jeg gjorde dua, men jeg ble ikke bønnhørt. Og så blir han frustrert og forlater dua. Husk det, kjære brødre og søstre, at din dua vil aldri slutte å bli oppfylt. Aldri slutte å bli oppfylt, om det er i dunya eller akhira, hvordan den enn blir oppfylt, men den vil aldri slutte å bli oppfylt, med mindre hva? Du ber om noe synd, eller du ber om å kutte blodsbånd, så lenge du ikke blir utålmodig. Fortsett å gjøre dua. Du kan jo tenke deg, hvis det er en veldig god venn av deg, og du spør han om noe, og han vil ta det som helt greit, men du spør han igjen, og igjen, og igjen, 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 igjen. Til slutt vil han bli kjempeirritert, og han vil gå vekk fra deg. Men Allah Azza wa Jal er helt motsatt. Spør han, og spør han, til de grader du ikke klarer å spørre mer. Natten lang gråt foran han, subhanahu wa ta'ala. Bønnfall ham, tryggel ham, be han, be han og be han. Be han om å gjøre livet ditt bedre. Be han om alt som er khair i denne dunya. Og be han om alt som er godt i akhira. Og Allah subhanahu vil aldri gå lei deg. Allah subhanahu wa ta'ala vil aldri vende seg vekk fra deg. Det er Allah subhanahu wa ta'ala.